Hei, jeg heter Atle Hamleberg, og nå vil jeg forklare bakgrunnen for mine varslinger som startet allerede i april 2020 og i juli 2020 ved at jeg varslet til fagansvarlig for sikkerhet og kvalitet i Bane NOR utbygging om stor sikkerhetsrisiko som følge av Bane NORs innføring av totalentrepriser etter modell fra Nye Veier. Der totalentreprenørene skal ha ansvar for planlegging, utførelse og dokumentasjon for risiko, kvalitet og sikkerhet, samtidig som Bane NOR også gjennomførte nedbemanningsprosessen SK 2020 for kostnadskutt ved å fjerne stillinger innen faggruppe sikkerhet og kvalitet, da også i utbygging. Jeg legger opp presentasjonen slik at de som er faglig kompetente innen risiko, kvalitet og sikkerhet, raskt vil få oversikten, og deretter følger en forklaring til dere som ikke har denne kompetansen. Dersom representanter fra Statens jernbanetilsyn ser denne filmen, så bør de se hele. Dere kan når som helst stoppe filmen og lese, og derfor så blir ikke jeg så lenge på hvert enkelt bilde. Dette er mine erfaringer fra 2012 til 2018 på prosjekt Farriseidet Porsgrunn, der jeg var da innleid som sikkerhets- og kvalitetsrådgiver. Ja, det manglet kvalitetsstyring da jeg kom inn i prosjektet, og jeg utviklet da en del prosessbaserte prosesser i database med grensesnitt, rådgivere, entreprenører, Bane NOR infrastruktur, Bane NOR teknologiavdeling. Og prosjektet selv, altså UFP, med enkle brukermanualer for et stort antall av de prosesser som foregår i et prosjekt. Det var så enkelt forklart i brukermanualene og i databasene at jeg i løpet av 6 år fikk et eneste spørsmål om en aktivitet, og det spørsmålet førte til en forbedring av et punkt i brukermanualen. Et eksempel fra en av de sakene jeg jobbet med, var jo revisjonsleder der også, og det er at sertifikat for produksjon av betongelementer til vegger og tak i 2 tunneler var utsett av en kontrollør i svenske Norcert som samtidig jobbet som kvalitetsleder hos entreprenørens leverandør. Vi måtte overta og få på plass kvalitetsstyring, samt oppfølging av både dette og produksjonen ved hjelp av innleid kompetanse fra Norconsult. 450 elementer ble kassert. 69 spesialelementer som var installert i tunneller måtte byttes ut i et pågående prosjekt med mye trafikk. 300 elementer måtte ned og opp igjen for å få til det. Norcert ble fratatt sin akkreditering av svensk akkreditering. De saksøkte svensk akkreditering og tapte i retten i Sverige. Fjellsikringsbolter fra en av entreprenørens leverandører viste seg ved testing ved SINTEF å ha over 30% lavere flyt og bryggrenser enn oppgitt i materialsertifikatet. Og dette er data som benyttes for å beregne tetthet av bolter i tunnel- og fjellskjæringer. En sentral rådgivers kvalitetsplan inneholdt over et år etter oppstart av prosjektering, en kravliste for veiprosjekt, og ikke i nærheten av hva de prosjekterte for Bane NOR, og det vil dere forstå alvorlig litt lenger ut. En sentral rådgiver manglet kompetansestyring basert på risikovurderinger, slik det kreves, og det med god grunn, i ISO 9001 kvalitetsstandard, som er en kontraktskrav i alle Bane NORs kontrakter med rådgivere og med entreprenører og leverandører. Dette kostet prosjektet mye, både ved gjentatt omprosjektering og ved at arbeider utført av en entreprenør måtte graves opp og eller gjøres på nytt. Felles for disse eksemplene, blant flere. Bane NOR avdekket samtlige av disse både sikkerhets- og kostnadsdrivende avvikene. Avvik som leverandørene selv skulle ha avdekket og utgått. Bane NOR måtte som deres kunde selv ta tak i forholdene for å få ryddet opp, fordi leverandørene som selv satt med ansvaret, både toet sine hender og i et tilfelle nektet å skrive avviksmelding. Alt ble ryddet opp i, og sikkerhet ble ivaretatt. Og det etter initiativ og arbeide faktisk fra Bane NOR, og altså ikke fra de ansvarlige. Hva jeg 12.11.2020 varslet om stor sikkerhetsrisiko for til Bane NORs konsernsjef Gorm Frimannslund med kopi til alle konserndirektørene. Bildet er fra skjedeulykken i Tyskland i 1988 med togavsporing i 200 km i timen der 101 mennesker omkom. Dette var et eksempel jeg vedla i mitt varsel til Gorm Frimannslund 12.11.2020, og dette er den type ulykker som Bane NORs arbeidsrettsjurist i drøftingsmøte 13.1.2021
sa at jeg i mitt varsel til Frimannslund truer, altså truer med å gjøre noe med de tilganger som Bane NOR sa at de vet at jeg hadde i deres datasystemer, og det som begrunnelse for at mine tilganger ble kuttet dagen etter jeg varslet til Gorm Frimannslund med kopi til alle konserndirektørene. Da også konserndirektøren for kvalitet og konserndirektøren for utbygging. Ja, dette står på Wikipedia om den ulykken. Det sporer altså av i 200 km i timen, grunnet et feil på hjulet på vogn 3. Forreste lokomotiv ble revet løs fra resten av toget og fortsatte nesten uskadet gjennom skjedet før det automatisk ble bremsa. Togets tredje vogn støttet sammen med bropilarene på en veibro, og dette sammenstøtet fikk den fjerde vogna til å løfte seg og treffe broen på en måte som fikk den til å bryte sammen. Brodekket, det falt ned over bakerste del av femte vogn og knuste denne fullstendig. Og de etterfølgende vognene, 6-12, ble presset sammen sidelengs mot broen og ble svært skadet, mens det bakerste lokomotivet spolet av og kjørte inn i vrakhaugen. Ved ulykken omkom 101 mennesker og 88 ble sterkt skadet. Og nederst her så ser dere da, her kan dere da se linken til å komme inn og lese dette her. Nå er det sånn at det er en enorm forskjell på 200 km i timen og 250 km i timen. Fordi det er slik at bevegelsesenergi den er i akkurat med hastighet. Revisjonen av den italienske totalentreprenøren Chapinor på grunnentreprise UNB01 på prosjekt UNB Nykirke Barkåker i august 2020, altså rett etter at jeg hadde varslet sist gang. Den ble utført av en ekstern revisjonsleder. Og jeg har sjekka ut med en jurist at denne rapporten er offentlig og derfor kan fremvises. Funnlisten inneholdt 39 avvik og 15 observasjoner, og i tillegg til dette så var det altså slik at det var 34 kundeklager fra Bane NORs byggeledere som var ubehandlet av Chapinor, og dette var altså da kundeklager av type avviksmelding som var innsendt helt ifra oppstarten av bygginga i januar 2020. Et annet forhold som også overrasket meg litt i den revisjonen som kom opp, det var at kontrakten til 3,7 milliarder kroner viste seg at Bane NOR hadde inngått med Chapinor, Salini Empirigiro Pizzarotti ANS. Det siste først. Jeg har opp gjennom årene fått en god del kunnskap om hva som ligger i norsk lovgivning i det juridiske begrepet ANS, ansvarlig selskap, og hva som ikke ligger i dette. Spør selv en som har kompetanse innen dette, og da på hvilket økonomisk ansvar og risiko som juridisk ligger i å ha en kontrakt til 3,7 milliarder kroner med et ANS i Norge som har sitt moderselskap i Italia. Jeg har i denne presentasjonen sladdet navn på samtlige av Chapinors leverandører som er omtalt der, og dette er fordi at det kontraktuelle ansvaret for implementert risiko, kvalitet og sikkerhetsstyring i totalentreprise UNB01 er Chapinors, og ikke er et ansvar som påligger noen av deres leverandører. Leverandøren som er nevnt i disse avviksmeldingene og avvikene og observasjonene, det er altså Chapinor. Leverandøren er Chapinor, og byggherren det er Bane NOR. Ja. Det er jo mye her. Så man ser for eksempel på dette her da. Det er benyttet tegning til allerede utført arbeid som ikke er innsett selskapet, utført av entreprenør. Den over. System for håndtering av avvik med en standard organisasjon er sertifisert i henhold til ISO 9001-2015. Organisasjonens ledelsessystem for kvalitet som omhandler avvikshåndtering samsvarer ikke med prosedyrene referert til, og her er referert til en ikke gyldig standard. Benyttet terminologi som ikke benyttes omfatter ikke bestemmelser om årsak. Det var definert som to alvorlige avvik. Så går vi over på de som var avvik. Kan vi se den første.
Interim quality manager er ikke formalisert i organisasjonskort, og det er heller ikke da rollebeskrivelse eller stillingsinstruks. Selskapet er ikke varslet og har heller ikke forhåndsgodkjent løsningen med interim quality manager. Det finnes ingen oversikt over kompetanse fra ansatte mannskap fra leverandøren eller underentreprenører. Krav i kontrakt er ikke identifisert. Og med underentreprenør her så mener revisjonsleder faktisk underrådgivere, altså prosjekterende rådgivere som jobber for hovedrådgivere. Og leverandøren har ikke tilrettelagt for å imøtekomme krav om oversikt og minimum fagbrev, fagkompetanse. Krav er ikke identifisert. Og sånn fortsetter det. Det er altså ikke på plass kompetansestilling. Verken hos rådgiver eller utførende entreprenør. Se på dette, risikostyring. Risikovurdering for prosjektet er ikke etablert ved revisjonstidspunktet. Det er, ser vi på funn 9, det er kun gjort én endringsforespørsel. Beslutningen er tatt av leverandøren uten at leverandørens system for håndtering av endringer er benyttet. Se på neste her. Punkt 11. Prosedyre for sprengningsarbeid ved arbeid på tomt er ikke levert før i august 2020. Men arbeidet startet i mars 2020, altså 5 måneder før. Avvik 12. Personell fra underentreprenør er ikke gitt tilstrekkelig kunnskap og opplæring i bruk av leverandørens system for styring av tegninger. Entreprenøren har utfordringer med bruk av Connex, da det på revisjonstidspunktet ikke er gitt introduksjon og opplæring. Og revisjonstidspunktet det er altså da etter 10 måneder med prosjektering og 8 måneder med bygging. Kvalitetsplan fra denne er ikke sendt selskapet til gjennomgang på tross av purringer. Selskapet er altså... Ja... Vi ser på punkt 14 der. Prosjektets kvalitetsplan med referanse til prosedyren 07, 06 og 2 inneholder 2 like dokumentnumre, men refererer til ulike emner. Like dokumentnumre og ulike emner. Altså det er ikke kontroll på dokumentstyring. Egne punkt 15. Egne krav om behandling av avvik innen 10 dager. Intern prosedyre 011-003 er ikke gjennomført, og det henger jo da sammen også med 34 totalt ubehandlet kundeklaget kvalitet av virksomhetene fra blant vores byggeledere på grunn B1. Og her kommer det. Punkt 16. Det er ikke etablert en egen kvalitets- eller kontrollplan for prosjektet. Og her er det da en rådgiver. Er ikke fullt integrert i kvalitetsplanen. Neste, 17. Leverandørens egne mål om 95% lukte avvik er ikke oppfylt på tidspunktet for revisjon. Igjen disse 34. Og punkt 18. Leverandøren utfører ikke kontrollplaner for midlertidig arbeid og løsninger. Systemet samsvarer ikke med ISO 9001-2015-standardskrav. Det er heller ikke etablert kvalitetsplan. Jamfør kontraktens krav. Jeg kan bare fortsette. Det er helt, ja. 24. Leverandøren har ikke bestemt å skaffe til veie tilstrekkelige ressurser som er nødvendige for å etablere, implementere, vedlikeholde og kontinuerlig forbedre ledelsessystemet for kvalitet. Og dette 10-12 måneder etter at kontrakten er tildelt. Ja, det er altså 10 måneder som er riktig når de fikk, altså under selve revisjonen, men denne rapporten er nok skrevet en stund etterpå, ja. Men de hadde altså bygget, de hadde prosjektert i 10 måneder og bygget i 8 måneder når revisjonen ble gjennomført i august 2020. Punkt 25. Organisasjonens øverste ansvarlige ledelse er ikke identifisert i organisasjonen, ingen som vet om det er. I organisasjonskartet. Daglig leder for Sapinor Salini Impregilo Pizzarotti ANS, organisasjonsnummer 824-208-832.
Avvik 26. Den øverste ledelsen har ikke sørget for tilstrekkelig og oversiktlig ansvar og myndighet for relevante roller, slik at disse blir tillit, kommunisert og forstått i organisasjonen. Og vi snakker altså om et meget stort prosjekt. En totalentreprise, så vi snakker ikke bare om hos Sapinor, vi snakker om hos deres hovedrådgiver, og igjen da deres underrådgivere. Vi snakker om et utall utførende entreprenører og leverandører. Så dette her, det er ikke noe småtteri. Og sånn kan jeg bare fortsette. 27. Manglende sporbarhet og kontroll av dokumentert informasjon mellom dokumenter vist til revisjon. La la la, altså dokumentstyring mangler. Under punkt 28, når entreprenøren følger ikke sin klients ledelsessystem for kvalitet. Så sånn er det da. Det er jo sånn at Sapinor som totalentreprenør skal ha en kvalitetsplan som skal da ta vare på at alt styres ifølge den kvalitetsplanen, men de kan godt implementere andres kvalitetsplaner, men da skal det være en helhet gjennom det, for eksempel på hvordan dokumentstyring skal foregå. 29. Underentreprenør har ikke gjennomført en dokumentert gjennomgang av kravene til selskapet. Altså da snakker vi om både kontraktskrav og altså, ja, det er jo det de skal bygge etter. Og det mangler altså rett og slett en kravoversikt for hele denne totalentreprisen. Etter 10 måneder med prosjektering og 8 måneder med bygging. Leverandøren har ikke etablert kriterier eller vurderingsgrunnlag ved endringer. Sånn at når det endres, den prosessen der, den er jo svært viktig. Ikke tatt vare på. Punkt 32. Avvik 32. Gjennomgang av endringer av lovkrav er ikke gjennomført i henhold til egne planer. Ja. 33. Det kan ikke dokumenteres at leverandøren har gjennomgått og identifisert kravene fra selskapet. Igjen altså mangel på kravoversikt, og dermed også kravstyring. Det er ikke så godt å vite hva du skal hverken prosjektere etter eller kontrollere etter når du ikke vet hva kravene er, og det samme gjelder da bygging. Nummer 34. Avvik. Det er ikke etablert konkrete planer for å sikre samsvar med kravstyring og endringer i krav. Ansvar og myndigheter i forhold til slike endringer er ikke bestemt. Interference-liste. Interference-list kontrolleres ikke gjennom styringssystemet. Informasjonen er ikke delt med selskapet. Altså den lå på en av disse italieneres PC, og der var det den lå, ikke inne på noen server. Interference-list er altså grensesnittstyringen, da, og disse her skal jo da bygge grunnentreprise, og så har de da jernbaneteknikk, da, for eksempel, som skal bygge etter de, så der er det jo grensesnitt, og så er det jo viktig grensesnitt da, mot ja, kommunen og fylkes, eller statsforvalter og alt dette her, for eksempel mot statsforvalteren i Vestfold og Telemark, de som endte opp med å politianmelde det prosjektet for miljøkriminalitet. Og så kommer det en som jeg har merket med en rød sirkel. BIM blir ikke frosset. Dette er avvik 36. BIM blir ikke frosset før de blir bygget i henhold til egne interne prosedyrer, guideline og sånn. Det er metadata på modellene, men disse er ikke aktivt og godt tatt i bruk. Unike ID-er er ikke etablert, og MI er ikke fulgt opp. Entreprenøren skriver ut og benytter tegninger som referanse. Dette er tegninger som ikke er klare for bygging. Det hevdes at metadata på BIM-modellene er på plass, uten at dette kan fremvises i revisjonen. Og MMI, det er Model Maturity Index, og den skal være på 400 før arbeidstegninger kan tas ut av 3D-modellen. Og en MMI på 400, det betinger at alle objekter som ligger i det området som det skal tas ut tegninger ifra, er lagt inn som metadata. Og hvorfor dette er viktig, det kommer jeg til. Observasjoner. Manglende stillingsbeskrivelser. Observasjon 3. Manglende stillingsbeskrivelser eller oversikt over stillings- og ansvarsområdet. Vi bare fortsetter. Her rams dere.
Jeg ville jo gitt avvik på dette her, da, helt klart. Rams er ikke en del av sjekklisten. Altså sjekklisten inneholder elementer i rams. Ramsvurderinger er gjort sammen med leverandøren og i etterkant av tegninger er sendt til leverandøren, altså. Ja. Her. Viktig poeng. Rødmerking fra entreprenøren, avvik 11. Det er lagt opp muntlig med leverandørens representant on worksite. Leverandøren er ansvarlig for å gjøre endringsordre beskrivelse. Altså leverandøren er satt i nord. Dette gjelder både for planlagte endringer som ble avdekket ved gjennomgang og endringer som kommer på as built, altså som bygget. Det kan ikke dokumenteres at denne prosessen ivaretas gjennom beskrivelser eller stillingsbeskrivelser som mangler for leverandørens representanter på anlegget. Prosessen avhenger av en muntlig rutine som skal sikre at informasjonen blir registrert fra leverandørens representant i feltet og produksjonsleder. Og nå er det sånn da, at det er jo svært mange utførende entreprenører. Det er jo ikke bare én. Observasjon 15. Det er ikke etablert konkrete planer for å sikre samsvar med kravstyring og endringer i krav. Ansvar og myndigheter i forhold til slike endringer er ikke bestemt. I tillegg altså 34 kundeklager kvalitet, altså avviksmeldinger fra Bane NORs byggeledere på UNB01 som ikke var behandlet av SAMINOR. Det var lagt inn 34, og ingen var behandlet. Besvart. Tre eksempler på disse. Dreneringsrør lagt med feil ompakking for å hindre utvasking av massene rundt røret ved en flom. En annen feil dimensjon på fjellsikringsbolter montert i gråmokkentunnel, bolter som i dag er dekket av sprøytestøp. Og den dimensjonsforskjellen, det sto diameter 25 mm på tegningene, mens de hadde montert 20 mm, og det er faktisk en tverrsnittsarealsreduksjon på 50%, hvis man regner PRL. Og dette er altså da en bolter som skal ta opp krefter fra fjellet. En annen entreprenør sprengte bort for mye fjell, der et brukar for bru over Riksvei 19 skulle støpes. Bane NORs byggeleder for betongkonstruksjoner kom tilfeldigvis kjørende forbi idet entreprenøren var i gang med å gjenfylle med sprengstein. Mens et slikt avvik krever nye grunnundersøkelser, nye beregninger og nye tegninger samt nye trepartsgodkjenning. Altså, 34 potensielle avvik avdekket av Bane NOR fra oppstart bygging januar 2020, ikke avdekket av den italienske totalentreprenøren SAPINOR, som altså frem til revisjonen ikke hadde behandlet disse 34 kundeklagene fra NOR. Hva betyr alle disse avvikende observasjonene, hvis man ser dem i sammenheng? Vel, sikkerhetsstyring er en prosess som starter tidlig og fortsetter helt til Bane NOR sender inn søknad om sikkerhetsbevis til Statens jernbanetilsyn, SJT, for å kunne åpne det nye jernbanesporet og ta det i bruk med passasjerer i 250 km i timen. Det var prosjektert i 10 måneder uten risikostyring, uten kravoversikt og dermed også uten kravstyring, samt uten kompetansestyring på de som utførte prosjekteringen, som skulle være basert på en kravoversikt som de også skulle bruke til å kontrollere eget arbeid. Som en kollega som det heller ikke fantes kompetansestyring for, også skulle kontrollere opp mot den samme kravoversikten som altså ikke fantes. Det var prosjektering. Men så var det også da bygget i 8 måneder. Uten risikostyring, uten kravoversikt og dermed også uten kravstyring, samt uten kompetansestyring på de som utførte byggingen, som altså skulle vært utført basert på en kravoversikt som skulle føres over i kontrollplaner og sjekklister til å kontrollere eget arbeid. Det kan hende at entreprenøren laget noe selv, men det er ikke slik dette skal foregå. Det skal være en kravstyring, men det starter helt i starten med altså en risikovurdering og empiriske krav som allerede er kjent, og så ser man da på om det er noe mer, eller om det er noe man har spesielt fokus på. Så dette her, det holder ikke. Og det her med, det var altså sånn at det var jo et antall i kontrakten så sto det at det skulle være en viss andel av de som jobbet hos en entreprenør som skulle da ha fagbrev. Dette var overhodet ikke ivaretatt. Så utførende entreprenør, som altså bygget uten kravoversikt og styrt kompetanse, hadde fått manglende opplæring i hvordan å hente ut tegninger fra SAPINOR-systemet. Så
SAPINOR hadde ikke sørget for at utførende entreprenør hadde tilgjengelig en definert prosess for hvordan å håndtere endringer de måtte gjøre, som først må godkjennes av prosjekterende og deretter oppdateres til de som bygget tegninger ved å sende prosjekterende rødmerkede tegninger der endringer fremgår. Og her kommer jeg inn på grunnen for at den røde ringen på Avvik 36 som gikk på BIM 3D-modellering, der det fremgikk at SAPINOR ikke kunne fremvise under revisjonen at det lå metadata i 3D-modellen, og at det altså var tatt ut tegninger uten at MMI 400 var der på plass overhodet, slik kontrakten krever. I kontrakten står det at arbeidstegninger ikke kan tas ut av 3D-modellen før samtlige objekter er definert i modellen, altså MMI 400. Og dette er metadata som SAPINOR ikke kunne fremvise under revisjonen. Årsaken for at dette står i kontrakten er at denne metadata skal overføres til Bane NORs vedlikeholdsdatabase Banedata, som altså skal brukes for forvaltning, drift og vedlikehold i mange tiår etter det nye sporet er satt i drift. Det samme gjelder som byggetegninger, som på samme måte er grunnlag for forvaltning, drift og vedlikehold i mange tiår etter at det nye sporet er satt i drift. Formålet med forvaltning, drift og vedlikehold på et togspor i drift er å ivareta oppetid, altså minst mulig buss for tog, og for å ivareta sikkerhet på sporet, som er bygget for 250 km i timen, og det i mange tiår framover. Derfor er det stilt krav til metadata før arbeidstegninger tas ut av 3D-modellen, og derfor skulle ikke en eneste tegning noen gang vært brukt som arbeidstegninger av SAPINOR. Oppsummert viste revisjonsrapporten meg tre forhold. 1. Alt som var prosjektert i 10 måneder og bygget i 8 måneder manglet totalt den sikkerhetsstyring som skal ligge til grunn for Statens jernbanetilsyns godkjenning av prosjektets sikkerhetsbevis for å ta i bruk det nye togsporet den dagen de søker om det. Noen vil muligens påstå at det frem til revisjonen i august 2020 ikke var bygget noe som går på selve togtraseen med tanke på drenering, grunnforhold og stabilitet. Men jeg sitter med Bane NORs interne framdriftsrapportering, der det fremgår hva som er bygget når, og i tillegg at det er bygget uten tegninger godkjent av SAPINOR selv, samt altså også at det er bygget etter arbeidstegninger som er tatt ut fra 3D-modell uten at det lå metadata i denne, i hvert fall ikke i henhold til MMI 400. Hva den interne framdriftsrapporten også viser er at det er fram til revisjonen i august 2020 flere steder var utført omfattende arbeider som direkte påvirker sporets stabilitet og grunnforhold, da også med hensyn til drenering. Det andre jeg skjønte, det var at det var krise for Bane NOR og prosjekt UNB Nykirke Barkåker. At sikkerhetsstyringen ikke er ivaretatt, betyr at togsporet ikke kan åpnes for trafikk, med mindre. 1. Man utfører risikovurderinger, kravstyring og kompetansestyring i totalentreprenørs organisasjon for prosjektering, for så å gjennomgå og kontrollere alt som er prosjektert. Punkt 2. At det utføres risikovurderinger, kravstyring og kompetansestyring hos utførende entreprenører og leverandører av utstyr. Og punkt 3. Og til sist, at det må graves opp der man ikke kan verifisere på annen måte at de krav man nå har definert for kompetente fagfolk og risikovurderinger, er ivaretatt. Krav som er laget for å ivareta både oppetid, altså buss for tog, og sikkerhet. Dette ville høyst sannsynlig tatt voldsomt med tid, og det ville i så fall også koste mange milliarder kroner. Skattekroner. Punkt 3. Det var i tillegg total svikt i ivaretakelse av informasjon og dokumentasjon til bruk i FDV, altså forvaltning, drift og vedlikehold. I kontraktens krav til metadata som skulle overføres til banedata for å arbeide med vedlikehold for å ivareta både oppetid og sikkerhet gjennom mange tiår etter åpningen, det var ikke ivaretatt. Kontraktens krav til å behandle endringer var utført kun i ett tilfelle. Kontraktens krav til oppdatering av tegninger til som bygget var ikke systematisert, men foregikk angivelig muntlig i en totalentreprise der det er mange utførende entreprenører. I en totalentreprise der det også er avvik på dokumentstyring og på som byggetegninger. Hvordan skal man kunne finne sikkert ut hva som ligger nedgravd hvor annet enn ved å grave opp? Og hvordan skal man da få det riktig i banedata vedlikeholdssystemet? Sikkerhetsstyringen, dere, den starter tidlig. Det begynner jo med utlysning av anbudskonkurranse med beskrivelse av kontraktens omfang. Det gjør det jo da i Doffin. Og så blir det en prekvalifisering som de har da fått en invitasjon til, og hvor de skal levere mye. Men der skal det være en evaluering opp mot Bane NORs krav til blant annet beskrivelse av system for risikokvalitet og sikkerhetsstyring, samt for HMS og miljøstyring.
Så går det en stund, og da har jo blitt gjort en evaluering på prekvalifisering, og det blir da noen av disse som blir invitert til å gi tilbud. Eller til alle, kanskje. Kommer an på hva de har levert på prekvalifisering. Og der skal det være da, på tilbud skal det være en evaluering opp mot Bane NORs krav til bl.a. foreløpige planer for risiko, kvalitet og sikkerhetsstyring, samt også for HMS og miljøstyring. Og så blir det jo da en kontrakt med den som vinner, da. Med fastsatte krav til bl.a. planer for risiko, kvalitet og sikkerhetsstyring, samt også for HMS og miljøstyring. Akkurat dette bildet her, det er kontraktsignering for NRC på jernbaneteknikk på Nykirke Barkåker. Det er entreprise UNB10. Det har altså ikke noe med mine varsler å gjøre, annet enn at de spiser en kontraktskake. Ja, så hvis vi går litt tilbake her og ser på dette. 8.10.2019. Banenor.no er dette bildet henta fra. Kontraktsignering UNB01, totalentreprise for grunnarbeidet på prosjekt UNB Nykirke Barkåker i Vestfold på 3,7 milliarder kroner. Og grunnarbeidet, det er altså utvilsomt, helt utvilsomt, det absolutt viktigste når det gjelder sikkerhet på jernbanespor. Her ser vi da noen par italienere, og så ser vi vår konserndirektør Stine Undrum Gilbrekke sitte i midten ved kontraktsigneringen. Så går vi tilbake til hva som skjedde. Evaluering prekvalifisering for UNB01 i januar 2019. Jeg vurderte SAPINOR på det de hadde, den beskrivelse de hadde levert av system for risiko, kvalitet og sikkerhetsstyring, og da på kvalitet, at de ikke kunne gå gjennom. Og så fikk jeg altså beskjed fra han som leder dette her, altså han som er da strategi, hva var det for noe? Han var strategisk leder for kontrakt. At dersom jeg ikke slapp SAPINOR videre til tilbud, kunne jeg se meg om etter en ny jobb. Dersom, og jeg tenkte at dersom de leverte like dårlig med sitt tilbud, ville de uansett ryke ut. Så jeg sa dessverre ok. Hvorfor det var to mann fra KPMG til stede i det vi kalte bunkersen, det forsto jeg ikke, men det er litt rart. Og spesielt at verken de to eller jeg står i Bane NORs evalueringsrapport som oppført som deltakere under denne evalueringen. Og da må jeg si litt om denne bunkersen. Det var jo sånn at på UFP, Farriseidet Porsgrunn, så hadde jeg vært med på akkurat den samme med både utlysning, prekvalifisering og tilbud. Og der satt vi altså på hvert vårt kontor og jobbet da og evaluerte dette her, og så ble vi samlet. Og så gikk vi gjennom det og presenterte hva vi hadde evaluert. Og vi kunne jo da kopiert og sendt ut alt i hytt og gevær hvis vi var altså ute og tjenere, men det var vi ikke. Og vi hadde jo alle signert på en spesiell sånn taushetserklæring i forbindelse med det. På UNB, så UNB Nykirke Barkåker, så var det altså sånn at disse kontraktsfolkene da, de leide en hel etasje i et bygg ved siden av Statens hus. Der var det tilgangskontroll med kort for å komme inn i bygget, og det var tilgangskontroll med kort for å komme opp heisen. Og når du kom ut av heisen, så var det tilgangskontroll med kort for å komme inn i den etasjen hvor disse da hadde leid en etasje der. Og når du kom inn der, så var det sånn at altså der måtte du legge fra deg mobiltelefon og PC, altså du kunne ikke ta med deg noe som helst, og da var det ny tilgangskontroll med kort for å komme inn i det området hvor evalueringene foregikk, og altså KPMG oppholdt seg. Og det var altså da Og dette her, i prosjektet så fikk jo dette her da tilnavnet Bunkersen temmelig fort. Så det er der det kommer ifra. Men for alle opplevde dette her da som veldig spesielt. Fordi at de aller fleste av oss, eller kanskje alle, hadde jo vært med på tilsvarende prosesser på Farriseidet Porsgrunn. Så vi reagerte jo på det. Vi syntes det var rart. Og så kom vi da til evaluering tilbud i september 2019. Og SAPINOR de vant jo da kontrakten med sitt tilbud på 3,7 milliarder kroner. Hvilken fagperson på risiko, kvalitet og sikkerhetsstyring som godkjente SAPINORs foreløpige kvalitetsplan, er noe jeg lurer veldig på. For både jeg og min kollega var begge med på evaluering prekvalifisering, men ingen av oss var med på tilbudsevaluering i bunkersen.
Altså i september 19. Kort tid etter SAPINOR fikk kontrakten, ble den overført til SAPINOR ANS i Norge, og deretter til Vibild NUF, der begge disse i Brønnøysundregisteret står oppført med KPMG som revisorselskap. Nå kan det hende at jeg har misforstått litt der. Kanskje det var sånn at det var med ANS i Norge at Bane NOR skrev kontrakten, men det er jo noe helt fett. Det er noe i hvert fall hos Vibild NUF, det ligger i dag, med KPMG som revisorselskap. Hvorvidt det også var to mann fra KPMG til stede i bunkersen under tilbudsevalueringen, det vet jeg ikke. Sikkerhetsstyringen på UNB01 ble ødelagt tidlig. Det med. Bane NOR ble av borgerting lagmannsrett. Før min rettssak mot Bane NOR i Oslo tingrett i november 21. Etter en anke fra min advokat som gikk på bevisfremleggelse, så ble det pålagt å fremlegge all dokumentasjon fra anbudsprosessen for UNB01, dermed også SAPINORs foreløpige kvalitetsplan, som Bane NOR krevde i utsendt invitasjon til tilbud at alle tilbydere skulle sende inn som vedlegg med sitt tilbud, og som var en del av evalueringsgrunnlaget for å avgjøre hvilket av tilbudene som til slutt vant kontrakten. SAPINORs foreløpige kvalitetsplan må ha vært svært bra. For Bane NOR applauderte at SAPINOR startet opp prosjektet 14 dager tidligere enn planlagt i 2019. Og det ville jo ikke Bane NOR med det ansvaret som ligger i Statens jernbanetilsyns krav til sikkerhetsstyring aldri ha gjort dersom SAPINORs foreløpige kvalitetsplan ikke var meget bra. Denne foreløpige kvalitetsplanen fra SAPINOR har Bane NOR ikke oversendt som pålagt av lagmannsretten, og som dere så i flere av avvikene i revisjonen, kunne ikke SAPINOR i revisjonen 10 måneder etter kontraktsinngåelsen fremlegge kvalitetsplan for noe som helst. De kunne jo for eksempel ha fremlagt en foreløpig kvalitetsplan, som altså må ha vært så bra at Bane NOR konserndirektør Stine Ihlebekk Undrem den 8.10.19 signerte kontrakten på 3,7 milliarder skattekroner med SAPINOR ANS, som den dag i dag heter Vibild og har KPMG som sitt revisorselskap. Men det fremla de ikke. Og igjen, hvilken fagperson innen risiko, kvalitet og sikkerhet som evaluerte SAPINORs foreløpige kvalitetsplan under tilbudsevalueringen, det skulle jeg, og muligens også en del andre, gjerne likt og visst. Dette er hva jeg 12.11.2020 varslet om stor sikkerhetsrisiko til Bane NORs konsernsjef Gorm Frimannslund, med kopi til alle konserndirektører. Det bildet er fra Skjede-ulykken i 1998 med togavsporing i 200 km i timen, der 101 mennesker omkom. Årsaken var feil utfyllelse av vedlikehold på et toghjul på vogn 3. Og så fikk jeg i drøftingsmøtet 13.12.21 høre fra Bane NORs arbeidsrettsjurist, som for øvrig har tilleggsutdannelse innen psykologi. Det ser man på hennes linken i profil. Og dagen før hadde hun mottatt en legeerklæring fra min fastlege, der det sto at jeg ikke var syk, men at det var stor fare for at jeg kunne knekke. Og hun sa da at jeg med mine tilganger truer med å gjøre noe som kan føre til dette. For det var dette. Var et eksempel. Jeg vedla i mitt varsel til Gorm Frimannslund 12.11.20, og dette var den type ulykker som Bane NORs arbeidsrettsjurist i drøftingsmøtet 13.1. sa at jeg i mitt varsel truer med å gjøre med de tilganger Bane NOR sa at de vet at jeg har det i deres datasystemer, og det som begrunnelse for at mine tilganger ble kuttet dagen etter jeg varsla til Gorm Frimannslund, med kopi til alle konserndirektørene. Da også konserndirektøren for kvalitet og konserndirektør for utbygging. Nå vil jeg forklare bakgrunnen for mine varslinger. Og det skal dere få se her. Nå er det sånn at i tingretten i Oslo så måtte han som hadde kommet på det at jeg hadde sånne tilganger, og at de altså visste det, som de sa i drøftingsmøtet. I tingretten i november 21 så måtte jo da fagansvarlig for sikkerhet og kvalitet i utbygging, som også da var min personalleder, og han var ansvarlig for SK 2020. Han svarte da at nei, det hadde de ikke sjekka.
Og tenk dere sjøl. Jeg tror ingen i Bane NOR utbygging har tilgang til å kunne endre noe som helst prosjektering i en 3D-modell som italienerne prosjekterer i. For de får jo bare utdrag fra denne modellen for å kunne kommentere, ikke å omprosjektere. Og jeg, min PC, den er jo laget da for, spesifisert for Word og MS Office og pakka det der. En 3D-modell på den hadde jo knela umiddelbart. Og en annen ting, jeg hadde heller ikke softwaren. Jeg kunne kjøpt en annen PC, ha en skikkelig tung PC og installere software, men jeg hadde ikke fått logga på verken hos Finor eller hos Bane NOR. Så den, at de visste det, det var jo litt rart. Og skal vi se, det var en god hit. Der. Og så fikk jeg altså i drøftingsmøte 13.1.21 høre fra Bane NORs arbeidsrevisor, som for øvrig har tilleggsutdannelse innen psykologi, dagen før vi hadde mottatt en legeerklæring fra min fastlege, der det sto at jeg ikke var syk, men at det var stor fare for at jeg kunne knekke. At jeg med mine tilganger truer med å gjøre noe som dette. Tenker du det er rart at man kan høre i mitt lydopptak fra dette møtet, altså drøftingsmøtet 13.1.21, hvor jeg har fått sittet og hørt på henne i 40 minutter og hørt på de greiene der, at jeg begynner å gråte og må be om pause? Hva tenker du om at jeg ble sykemeldt få dager etterpå? Er det rart? Hva med det at jeg nå har vært 100% sykemeldt og gått på blodtrykksmedisin siden januar 2022? Er det rart? Hva med at jeg nylig fikk diagnose posttraumatisk stressyndrom, PTSD, der det står i spesialisterklæringen at årsaken ligger i det som Bane NORs arbeidsrettsjurist gjorde mot meg og med meg i drøftingsmøtet? Altså dagen etter at hun, med, som har tilleggsutdannelse innen psykologi, fikk beskjed fra min fastlege om at jeg kunne knekke. Er det rart? Er det rart at jeg saksøkte Bane NOR? Er det rart? Tenker du at det er rart at jeg tapte mot Bane NOR i Oslo tingrett, og at min anke ble avvist av Borgarting lagmannsrett, og at jeg nylig mottok avvisning fra Høyesterett? Vel, la oss se på. Hva har skjedd etter revisjonen med sikkerhetsstyring på UNB 01? Altså på revisjonen av Statsminister. I lydopptaket fra tingretten i Oslo i november 2021 kan man høre Bane NORs portefølje Sørs direktør svare under ed som vitne at samtlige avvik i revisjonen var lukket. Det samme svarte også UNBs prosjektsjef, som et par dager etterpå sendte et brev til SAPENOR der det samme sto. Samtlige avvik i revisjonen var lukket. Den dokumentasjonen Bane NOR fremla som bevis for denne lukkingen, ble oversendt en nestor innen risiko, kvalitet og sikkerhet i Norge med over 30 års erfaring. Og denne skrev en uttalelse der hans vurdering er at den fremlagte dokumentasjonen er en plan for lukking, men at det ikke er fremlagt noe som helst som viser noen lukking av et eneste avvik. Denne personen er for øvrig tidligere meddommer i en annen lagmannsrett. I juni 2022, altså i år, så var det noen i Bane NOR som sendte Statens vegvesen et brev der det sto at det på armeringen på Kopstad jernbanetunnel var blitt sveist. På armeringen både for tak og vegger, uten tegninger som viser hvor å sveise eller ikke å sveise, uten sveisekoordinator, uten sveiseprosedyrer, uten sveisesertifikater, uten varmepåger til sveisepinner og med sveisepinnene stukket ned i jorda, og uten å fjerne sveiseflagget. Videre at SAPENORs underentreprenør for støping og konstruksjoner i februar 2022 hadde nektet å utføre støping av denne tunnelen fordi det var for kaldt, og dermed utførte SAPENOR selv denne støpingen. Jeg har forelagt dette for en person som både har jobbet med tunnelbygging og har utviklet sveiseprosedyrer for det norske Veritas, og det vedkommende svarte var at armeringen er ødelagt fordi den har sprukket som følge av fuktige og urene sveiser gjort med skitne og våte sveisepinner, der slagg i tillegg ikke har blitt fjerna, og samtidig rim og is på armeringen dersom det var for kaldt til å støpe. Nå er det også sånn at jeg som revisjonsleder har jo vært borti litt av hvert, og jeg vet jo også det da, at i Norge så er det jo krav, og det er strenge krav
til kompetansebevis, både for de som skal lede arbeidet med plaststøping av konstruksjoner, og de som skal utføre. Og vi brer og fyller på alt det der, og det er også strenge krav til kontroller og betongprøver og alt det dette her. Og det var jo en grunn da, til at SAPINOR hadde en underentreprenør for å gjøre dette her, en underentreprenør som mest sannsynlig har alt dette i orden, men så gjør altså SAPINOR jobben selv. Og da er det spørsmål da, om de hadde den kompetansen. Men uansett så er det også sånn at kravene til sveiseprosedyrer og tegning og varmekogger og sveisekoordinator og alt dette her, det hadde ikke blitt ivaretatt. Og hva sier det da om hva som har skjedd med sikkerhetsstyringen på UNB01 etter revisjonen av SAPINOR i august 2020? Og prosjektdirektøren og prosjektsjefen, de satt altså i november 2021 og sa i tingretten under ed som vitner at samtlige avvik på SAPINORs revisjon UNB01 var lukket og sendte brev par dager etterpå, som sa det samme. Jeg har forelagt dette her, og som man sier, det må ikke sveises på armering der det er strekkrafter, og helst bør man unngå sveise på armering som jo skal være fleksibel og ikke stiv. Armeringen er ødelagt fordi den har sprukket som følge av fuktige og urene sveiser gjort med vår skitne og våtne sveispinner. Hva dette betyr, det er stor sannsynlighet for at armeringen allerede inneholder sprekker som vil utvikle seg som følge av dynamiske belastning etter at Statens vegvesen lot Bane NOR legge firefelts E18 over Kopstad jernbanetunnel i juni 2022. De tok ikke det varslet særlig alvorlig. Og bedre blir det ikke den dagen tog skal trafikere tunnelen i 250 km i timen med de trykk- og sugkrefter dette vil medføre. Og nettopp disse trykk- og sugkreftene var det som gjorde at 69 elementer måtte demonteres i tunnel fordi det, på Farriseidet Porsgrunn, fordi det manglet tilleggsarmering. Og for å få til det så måtte vi altså ned med 300. Så jeg prøvde jo å høre om det var mulig å ikke skifte det ut, men de som beregnet dette, de sto på sitt, og da måtte vi bare gjøre det. Så disse trykk- og sugkreftene, de... Et velkjent eksempel på hva som til slutt uunngåelig vil skje dersom det i en betongkonstruksjon som er utsatt for dynamiske krefter, korroderer. Og dette er altså den 31 mennesker mistet liv og mange ble alvorlig skadet etter at en firefelts motorveibro kollapset i den italienske storbyen i 2018. Hvordan vil det gå dersom Kopstad jernbanetunnel, der det i tillegg altså er stor sannsynlighet for at det er sprekker i armeringens sveisepunkter, kollapser og et tog kommer i 250 km i timen? Arbeidsmiljølovens paragraf 2a kom etter at Monika-saken i 2015, der en politimann varslet mot politiledelsen i Bergen, noe som førte til tre ting. Det første var at politiledelsen i Bergen gikk løs på varsleren. Det andre var at politimesteren i Bergen måtte gå av. Og det tredje det var at en mann ble pågrepet og dømt for drapet på en 8 år gammel jente som het Monika. Han hang den lille jentungen i hennes eget hjem. Og altså til at arbeidsmiljølovens paragraf 2a, som skal beskytte mot varsler mot gjengjeldelse, trådte i kraft 1.1.20. I årene etter det, altså i 2020, 2021 og 2022, har det vært over 50 saker i media der offentlige ansatte som har varslet har vært utsatt for gjengjeldelse. Google det selv, dere. Og 13. mai 2022, altså for under 3 måneder siden, kom politiets fellesforbund ut med dette. Kanskje ikke mye rart når man tenker på politimannen som varslet mot Sjøvold og endte opp som ufør. Fortsatt ikke trygt å varsle i norsk politi. Dette her er altså politiets fagorganisasjon som sier dette her. 13. mai 2022. At i politiet i Norge, som offentlig ansatt politimann, så er det ikke trygt å varsle. Er du offentlig ansatt, ser det ut fra alle de varslingssaker i årene etter arbeidsmiljølovens paragraf 2a kom 1.1.20 ut til at den nye loven kun får deg til å tro at du er beskyttet av denne loven dersom du varsler om noe kritikkverdig, altså da som offentlig ansatt. Altså selv politiets ansatte advares i mai 2022 av sitt eget forbund om ikke å varsle fordi det er utrygt.
Det som ser ut til faktisk å ha skjedd i mange saker, er at AML 2A har blitt brukt nettopp til å få offentlige ansatte som er kritiske, til å tro at de er beskyttet mot gjengjeldelse dersom de varsler. Og så har den offentlige arbeidsgiveren satt på ekstremt dyre advokater og knekket varsler og dennes familie både mentalt og økonomisk. Totalt. Og slik har den offentlige arbeidsgiveren kvittet seg med en ansatt som har påpekt noe vedkommende mente var kritikkverdig. Det er flott, ikke sant? Hvor mange tilsvarende varslingssaker i 2020, 2021 og 2022 tror du ikke har kommet ut i media? Tilbake til mitt spørsmål. Tenker du at det er rart at jeg tapte mot Bane NOR i Oslo tingrett, at min anke ble avvist av Borgarting lagmannsrett, og at jeg nylig mottok en avvisning fra Høyesterett? Vel, selv ser jeg nå at det overhodet ikke er det minste rart. Dette er helt i tråd med hva som går igjen i alle varslingssakene mot offentlige ansatte i Norge i årene 2020-2022, både de som er omtalt i media og de som ikke er omtalt i media. Og som får Politiets Fellesforbund til å advare sine medlemmer om at det er utrygt å varsle. Det jeg varslet om gjaldt ikke kun Sappi Nord på UNN ved Nykirke Barkåker, men altså samtlige prosjekter i Bane NOR, der de kuttet stillinger innen sikkerhet og kvalitet ved SK 2020, samt også innførte totalentrepriser etter modell fra Nye Veier. For øvrig så er det slik at Nye Veiers første totalentrepriseprosjekt, det var E18 i Bamble, og der har jeg fått dokumentasjon fra Statens vegvesen på at det står ei bru som ikke er godkjent av Statens vegvesens brukontor. Så det sier jo sitt, med tanke på Skjeggestadbrua som kollapsa i 2015. Det første som bygges er jo det som skal motvirke en kollaps av brua på grunn av grunnforholdet. Men fra en sikkerhets- og kvalitetsrådgiver på et mye større prosjekt enn UNB, som pågår nå, mottok jeg en e-post der han skrev at han og hans ene kollega i prosjektet hadde varslet til prosjektledelsen at de to sammen ikke klarte å følge opp kvalitet, og dermed også sikkerheten, i prosjektet. Noen uker etter gikk han ut i pappaperm, og hans kollega satt i flere måneder alene med det ansvaret som de to ikke klarte å utføre sammen, altså å verifisere ivaretakelse av Bane NORs sikkerhetsstyring i både total- og utførelsesentrepriser, og det et stort antall. Min påstand er at arbeidsmiljølovens paragraf 2a var det staten som vedtok, og den trådte i kraft 1.1.20, og det er ikke noen påstand, det er en fakta. Med denne loven har staten og andre offentlige arbeidsgivere i mange saker faktisk lurt kritiske ansatte til å varsle i den naive tro at de er beskyttet mot gjengjeldelse, slik at de og deres familier kunne knekkes både mentalt og økonomisk, og man dermed blir kvitt en kritisk stemme i den offentlige organisasjonen. Det er farlig for offentlige ansatte å tro på arbeidsmiljølovens paragraf 2a, og det samme sier også Politiets Fellesforbund, de bruker da ordet utrygt. Og det er farlig for en offentlig ansatt og dennes familie å varsle. Og med farlig så kan jeg vise til dette. VG 30. mai 2021, da kom det en bok om konflikthåndtering i arbeidslivet, og den er basert på en rapport hvor det fremgår at en av to som var i en konflikt i arbeidslivet vurderte å ta sitt eget liv. Nå går vi over til det som kanskje de som har kompetanse på sikkerhetsstyring i jernbanen, de kjenner til det som kommer nå. Men når det gjelder Statens jernbanetilsyn, de bør følge med helt til slutten av denne filmen, hvis de ser på dette her. Bane NORs system for sikkerhetsstyring godkjennes av Statens jernbanetilsyn. Det er lovfestet forutsetning for at Bane NOR kan bygge, eie og drifte jernbanen. Forutsetninger for Statens jernbanetilsyns godkjenning står i Bane NORs beskrivelse av sitt eget tekniske regelverk. Det står under. Her kan dere stoppe filmen og så finne den linken hvis dere vil, og så kan dere finne det. Og dette her er jo da den biten, og hvis man da går litt videre og forsøker opp, så står det. I sikkerhetsstyringsforskriften er det krav om at infrastrukturforvalter skal ha og etterleve eget teknisk regelverk. Sikkerhetsstyringsforskriften, det er da Statens jernbanetilsyn som er tilsynsmyndighet, og det står da at Statens jernbanetilsyn skal
Sørge for at ansvaret for sikker drift av jernbanesystemet i EØS og risikohåndteringen knyttet til denne ligger hos jernbanevirksomhetene ved å forplikte dem til å gjennomføre de nødvendige tiltak for risikohåndtering som nevnt i paragraf 3-2 bokstav a, eventuelt samarbeid med hverandre. Anvende gjeldende regelverk, opprette sikkerhetsstyringssystemer i samsvar med denne forskrift, og sørge for at jernbanevirksomhetene gjøres ansvarlig for sin del av systemet og for en sikker drift av dette. Dette inkluderer levering av materialer og inngåelse av kontrakter om tjenesteyting overfor brukere, kunder, berørte arbeidstakere og andre aktører nevnt i paragraf 2-3 annet ledd. Dette gjelder uten at det berører erstatningsansvaret i samsvar med lovbestemmelsene i EØS-statene. Hvordan sikkerhet for togpassasjerer skal ivaretas under et utbyggingsprosjekt i henhold til Bane NORs sikkerhetsstyringssystem? Vel, da må jeg forklare litt kjapt om hva RAMS og kvalitetsstyring og hvordan dette henger sammen. RAMS, det, som det står, det står for Reliability, Availability, Maintainability og Safety. Og oversatt til norsk blir det pålitelighet, feilfrihet, altså at det virker, tilgjengelighet, altså ikke buss for tog, vedlikeholdbarhet, det er Maintainability, og Safety, det er jo da sikkerhet. Og for at nye jernbanespor skal ha god tilgjengelighet, altså ikke buss for tog, kreves at jernbanen er prosjektert og bygget slik at den er pålitelig den dagen den tas i bruk. Deretter må den vedlikeholdes. Så det vil si at tilgjengelighet er avhengig av pålitelighet den dagen den åpner, og av vedlikehold. Så er det sånn at Bane NOR har jo da sikkerhets- og kvalitetsrådgivere på RAMS, og de følger opp en verifisert dokumentert planlegging for utførelse og kontroll for å sikre ivaretakelse av RAMS. Krav fastslås ved risikovurderinger avhengig av hva som bygges hvor, for å redusere de risikoer for RAMS som ligger i omgivelsene til akseptabelt nivå. Sluttleveranse er dokumentert verifikasjon av oppfyllelse av alle ikke fastsatte empiriske krav med tillegg av risikovurderinger for RAMS-arbeidet, inkludert krav som ivaretar sikkerheten. Vi SK-rådgivere på kvalitet, vi følger opp og verifiserer dokumentert planlegging, utførelse og kontroll for sikre ivaretakelse av RAMS. Krav er empiriske krav, fastsatt i regelverk, forskrifter og lover. Sluttleveranse er dokumentert verifikasjon av oppfyllelse av alle fastsatte empiriske krav med tillegg av risikovurderinger for kvalitetsarbeidere, inkludert krav som ivaretar. Så her ser vi da et bilde av, som sier litt grann, bildet sier mer enn 1000 ord, og her viser man da, ser man da hvordan det henger sammen. Hvor man da, her nede så ser man jo da, altså her nede sier jeg. Her nede, så ser man da prosjektering og bygging, og der er det altså da dette med pålitelighet og vedlikeholdbarhet. At pålitelighetene altså sier at det bygges i henhold til reglene, og at de reglene er ivaretatt, og at det er pålitelig. Og det er jo det reglene skal ivareta, det og sikkerhet og vedlikeholdbarhet. Og da er det sånn da, at det er altså det som gir tilgjengeligheten, og så må man i tillegg da ha sikkerhet. Og som jeg sa i stad, Bane NORs SK-rådgivere kvalitet og RAMS, de følger opp og verifiserer dokumentert planlegging, utførelse og kontroll for å sikre ivaretakelse av RAMS. For SK-rådgivere kvalitet gjelder det altså. Sluttleveranse er dokumentert, verifikasjon og oppfyllelse av alle fastsatte empiriske krav med tillegg av risikovurderinger for kvalitetsarbeidet, inkludert krav som ivaretar sikkerhet. Vel, hvordan skjer dette? Omfang. Hva skal leveres i henhold til kontrakt og når? Hvilke fastsatte empiriske krav gjelder og når? Dette tas inn i kundkravoversikt og i empiriske krav til hele prosjektet, og det er jo alt mulig. Det er Norges lover, ISO 9001 kvalitetsstyring, ISO 13001 risikostyring, EUs lover og forskrifter for jernbane, et antall TSI-er, Technical Specification for Interoperability, sikkerhetsstyringsforskriften, regelverk for nasjonal jernbanenett, Bane NORs tekniske regelverk for prosjektering og for bygging, Statens vegvesen, prosesskode for stabilitet i banelegeme, et stort antall tekniske forskrifter og standarder for elektro- og saksrom og teledata, planbygningsloven, E150-126 RAM-standarden, Common Safety Method for Risk Assessment, CSMRA, internkontrollforskriften, miljøstyringsforskriften, osv. Og så er det da kontraktens tekniske, administrative og kommersielle krav. Dette blir samlet i en kravoversikt, og dette her må da holdes oppdatert. Det er jo sånn at Bane NORs tekniske regelverk, det kommer jo med oppdatering normalt 1-2 ganger i året, og da er det en prosess rundt det. Det blir altså da en kravliste for prosjektering og en kravliste for bygging i en totalentreprise, og risikovurderinger, da ser vi det på, når vi har denne kravlisten, så ser vi på om det er noen spesielle forhold ved denne leveransen, altså hvor som, og utfordringer, da, som det er identifikasjon av krav som må følges opp tettere normalt,
og eller behov for spesiell kompetanse, påvirkning, kvalitet, sikkerhet, økonomi og framdrift. Kontrollplan for prosjektering kommer ut av dette her, og også kontrollplan for bygging. Det er et kravoversikt for hvert område og aktivitet med krav til kontrollomfang og metode basert på risikovurdering. Kompetanseplan for prosjektering. Det må man altså da, ut fra kravene, så må man jo ha kompetanse til å prosjektere, og man må også ha kompetanse til å bygge. Og i kompetanseplan så blir det kompetansekrav for hvert område og aktivitet, og kompetansekrav basert på risikovurderinger. Så er det sånn at når man ser på hva skal leveres i henhold til kontrakt om år, så er det også da sånn at man får jo da en fremdriftsplan for prosjektering og en fremdriftsplan for bygging og rekkefølge av aktiviteter ut fra tidsfrister og risikovurdering. Man ser jo ikke da bare på risikovurderinger for sikkerhet, men også for fremdrift og økonomi. Tilsammen så blir kompetanseplan og fremdriftsplan, det blir en ressursplan for prosjektering og ressursplan for bygging, behov for hvilken kompetanse, når, og i hvert stort antall, basert på fremdriftsplan, kompetanseplan og risikovurderinger. Så sånn ser det ut. Når man da har disse kontrollplanene for prosjektering, kontrollplan for bygging, kompetanseplan for prosjektering og bygging, ressursplan for prosjektering og bygging og fremdriftsplan for prosjektering og bygging, alt basert på risikovurderinger, ja, da kan man bygge opp en kvalitetskontrollplan for prosjektering og bygging, en risikostyrings- og kontrollplan for prosjektering og bygging, HMS og kontrollplan for prosjektering og bygging, miljøstyrings- og kontrollplan for prosjekterings- og bygging. Hadde den på UNB vært fulgt, så hadde vel neppe prosjektet blitt politianmeldt av statsforvalteren i Vestfold og Telemark for miljøkriminalitet. Så det hadde vel vært like interessant, og så sett hvordan den ser ut i den foreløpige miljøplanen som ble levert med tilbudet, jeg vet ikke. Og så er det da grensesnittstyrings- og kontrollplan for prosjektering og bygging. Når man ser da bare på kvalitetskontrollplan for prosjektering og bygging, så er det jo da en rekkefølge på dette her. Og det er jo det at man begynner med dette her, altså prosjektering. Utførelse, og så skal det gjøres en egenkontroll, og så skal en kollega gjøre en kollegakontroll, og så skal prosjektering da godkjennes da, at dette er utført. Og man bruker sjekkliste, men for å gjøre det så må man altså ha en kravoversikt og en kravstyring og kompetansestyring. Det var ikke til stede. Og så går jo dette her, disse tegningene, de går da opp her da til bygging, utførelse. Og det er samme der, der skal det jo være en egen kontroll og en kollegakontroll med sjekklister og alt dette her, og så skal det jo da være at alt dette skal godkjennes, og der er jo også da ofte byggeren involvert, men ikke i en totalentreprise. Og så er det det at fra begge disse, både fra prosjektering og bygging, så kommer det da oppdatert sluttdokumentasjon. Altså, det er jo samspill også da, mellom prosjektering og bygging. Og det kommer også oppdatert FDV-dokumentasjon for forvaltning, drift og vedlikehold, som skal skje i de tiårene denne banen lever, for å ivareta da sikkerhet og kvalitet, og oppetid, altså ikke buss for tog. Og så er det da en fullstendig dokumentasjon for sikkerhet og kvalitet, både fra prosjektering og bygging. Og den dokumentasjonen, den er altså den verifikasjonen og den saken der, som skal gå til Statens jernbanetilsyn, sammen med søknad for å sette drift på jernbanesporet. Alt dette skal da totalentreprenøren overlevere til byggherre i henhold til kontrakt og i henhold til krav i sikkerhets- og kvalitetsstyring. Sluttdokumentasjonen arkiveres av Bane NOR som dokumentasjon for etterlevelse av Statens jernbanetilsyns krav til sikkerhetsstyring. Og der kan det jo da skje en etterkontroll ifra disse. FDV-dokumentasjonen overleveres til Bane NOR drifts- og vedlikeholdsdivisjon i henhold til kontrakt og krav til sikkerhets- og kvalitetsstyring. Hvis den er grei, hva skjer da? Jo, verifiserte og signerte kvalitetskontrollplaner sendes fra Bane NOR til Statens jernbanetilsyn som en del av søknaden om sikkerhetsbevis for ibrukstagelse av den nye banen. Og hvis den er grei, så blir utbyggingsprosjektet avsluttet og lovbord deles. Det blir jo da hornmusikk og kake, og det nye jernbanesporet åpner ja, med hornmusikk og kake og tas i bruk med forvissning om at alt er gjort for å ivareta rams, derav også kvalitet og oppetid. Det er jo det vi betaler for, både sikkerhet og at vi skal slippe buss for tog. Og så begynner jo da det som står i den rosa firkanten, det nye jernbanesporet vedlikeholdes for ivaretakelse av rams, altså både oppetid, ikke buss for tog og sikkerhet. Men hvis dokumentasjonen
som beviser altså denne sikkerhetsstyringen. Hvis den ikke er OK, hva skjer da? Utbyggingsprosjektet til milliarder av skattekroner er en katastrofe. Hva vil egentlig skje da? Hvis det mangler risikostyring helt fra starten av prosjektet, faktisk helt ifra før kontrakten blir underskrevet, hva vil egentlig skje da? Og det samme gjelder ikke bare SAPNOR, dette gjelder også samtlige totalentrepriser i vannbruksbygging. Der de ikke har kompetanse internt hos sine sikkerhets- og kvalitetsrådgivere for å følge opp, slik sikkerhetsstyringsforskriften krever. Hvem har mottatt denne presentasjonen? Jo, det har Statens jernbanetilsyn. Stortingspolitiker Bård Hoksrud fra Frp med lang erfaring fra samferdselskomiteen, transportkomiteen på Stortinget, bl.a. som nestleder der. Arbeidstilsynet vil få den, Samferdselsdepartementet, Amnesty Norge og andre menneskerettsorganisasjoner i Norge, media, samt et par andre jeg tror ikke engang behøver å oppnås. Så gjenstår det å se hva disse eventuelt vil gjøre, spesielt Statens jernbanetilsyn med tanke på Bane NORs sikkerhetsstyring. Og husk, jeg sitter altså med en dokumentasjon på alt jeg fremviser her. Og lydopptak. Men det blir også spennende å se hva våre myndigheter vil gjøre, slik som f.eks. Arbeidstilsynet, med tanke på den faktiske situasjonen for offentlige ansatte som varsler i Norge, i den tro at arbeidsmiljølovens paragraf 2a vil beskytte de dersom de varsler. Altså den situasjonen som førte til at Politiets Fellesforbund i mai 2022 advarte sine medlemmer om at det er utrygt for de å varsle. Og for øvrig så ligger det en sak på NRK hvor det var en ansatt på sykehuset Stavanger som hadde varslet mot en leder der. Og det som var overskriften på NRK, det var at det varslet mot leder, så skjedde det noe uvanlig. Den ansatte nådde fram med varslet. Og hvorfor er det sånn? Når de har snakket med spesialister på varsling og arbeidsrett, at de får da beskjed om at nei, det var uvanlig, at du vant fram. Som offentlig ansatt, at du vant fram når du varsla mot en leder. Hvorfor er det sånn? Vel, det er jo også det samme da, den situasjonen som gjør at jeg nå er 100% sykemeldt. Jeg går på blodtrykksmedisin og håper at jeg en dag får råd til å betale for traumebehandling for å bli kvitt de verste symptomene på posttraumatisk stressyndrom PTSD. Da gjenstår det bare å spørre deg som ser på. Er dette det Norge du selv ønsker å leve i? Er dette det Norge du ønsker å gi videre til dine barn og barnebarn og deres barn igjen? Er dette hva du som skattebetaler forventer å få igjen for de mange titalls milliarder skattekroner som alt er brukt, og for de 955 milliarder skattekroner som står avsatt til vei og jernbane i Nasjonal transportplan 2022-2033? Når rams ikke er ivaretatt, så er det altså slik jeg viste at S i rams står for sikkerhet, mens A står for tilgjengelighet, altså ikke buss for tog. Jeg tror jeg vet hva de fleste vil svare, og oppfordrer dere til å klikke på den nederste lenken i innlegget du åpnet i denne filmen. Og støtte Spleis for Smufa, sammen mot uønskede forhold i arbeidslivet i Norge. Jeg har stått i dette siden april 2020, altså i 2 år og 4 måneder, og jeg kommer til å stå i dette lang tid framover. Spørsmålet til dere alle er om også dere ønsker å rydde opp og stå sammen mot uønskede forhold i arbeidslivet. Altså Smufa. Takk til dere som hang med helt til slutt. Og ha det bra.